Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Grand Plain. Da er det nest siste episode vi driver med, og det er nest siste episode for denne veka her med. Så det blir nest siste til nest siste. Så det avrundet jo ganske bra da. Jeg pratet på etter siste gang at vi skulle ta på oss litt strøjobber denne gangen her. Det jeg tenkte at vi skal gjøre, at nå skal vi faktisk hjelpe naboene våre litt. Så det, i dag skal vi ta på oss et par slike småjobber litt rundt omkring. For det er faktisk noe vi aldri har gjort før, kom jeg på. Så da kan det være et greit tilføyning nå helt på slutten til serien. Så det vi kan gjøre da, han her, han trenger litt hjelp. Han skulle hatt gjødsel og jordet sitt. Så det vi skal gjøre, at vi skal gjøre dette her. Starte opp, men jeg ser på den der blir jo dum, men jeg tror kanskje hengeren kommer med, så da er det jo ganske greit. Så da skal vi prøve å starte dette her. Tida. Det står faktisk ikke hvor lang tid vi skal bruke, men det er jo ikke så fæl tida dette her kommer til å gå uansett da. Så vi bare fyrer opp, trykker på start. Da er vi her. Men som en ser, der kom neimen ikke hengeren. Det der var dumme greier, altså. Hvordan skal vi få gjort dette her da? Det er ikke hele tiden det er like positivt å ta på seg disse strøjobbene. 8 minutter har vi. Dette der kommer faktisk ikke til å røkke. Det var dumt altså, fordi jeg må ha en henger, nå skal jeg få til dette der. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke fikk opp alternativet at jeg kunne bytte redskapen. Det var jo helt mongo. Jeg får se om jeg klarer å røkke dette der, så får jeg prøve å få hente en henger, så får vi ta det derifra. Da fant jeg ut det at han kan faktisk ikke forlate jordet for å hente annet utstyr. Så du er støkk med det utstyret du får, så det der ble jo faktisk, det ble jo feil av det oppdraget der. Så det, slik er det bare, men da lærte jeg noe nytt der i dag, at får du tildelt feil utstyr, så må du bare, ja det jeg måtte gjøre da, jeg måtte sjalte over da, til mitt eget utstyr, og så bare vente, for da er det 10 sekunder, 7-8 sekunder du får. På at du skal være tilbake og satt på jorda, og hvis du ikke er det, så har oppdraget gått føka, og det måtte vi jo bare lete av å gjøre her da. Hadde jo ikke sjans. Så, kanskje, jeg vet ikke om det er noen andre som lærte noe av det, eller at det bare ble til det at jeg så egentlig dum ut på mitt eget opptak. Samre det da, om det gjorde det, for jeg tar ikke det så tungt. Det var jo som jeg sa, jeg hadde faktisk ikke peiling på at det der var en realitet, at du kunne dumme det ut såpass da. Ja, da jeg vet at jeg skal tilbake satt. Oi. Skal vi se. Det er jo ikke så breitt dette her, holdt jeg på å si. Det er jo ikke så smalt dette her legg. Det legger faktisk veldig breitt opp. Helt utrolig at det går såpass mye som det gjør. Så, men den der har jo alltid vært stor. Den vogna der, den, altså, jeg har brukt den mye når jeg spiller selv. Oi, kjører beint og ikke så fryktelig skakt hele tiden. Ja, når jeg spiller selv, så bruker jeg den der. Dette er liksom min slik go-to-vogn. Hun fungerer veldig bra. Legg brett, og så får du mer mye om gangen, så du slipper å tenke på dette at du skulle være på bakersatt på gården for å fylle den. For det er liksom det verste jeg vet, det er det der med at jeg skal tilbakesatt og fylle opp at, for det blir som regel en kjørestubb det da. Nå kjører jeg noe voldsomt slalom. Jeg har kjørt voldsomt slalom med, ser du, så jeg lytter jo egentlig bare fortsette med det, hvis at jeg ikke skal ha problemer med at det blir for store mellomrom i mye og det i gjødsler, og så blir ikke oppdraget mitt godtatt. For det med er jo faktisk en ting han må tenke på og hukse på når han driver med dette her, er jo da at han må gjøre jobben såpass bra at oppdraget blir godkjent da. Skal vi se, det er ikke min kunstgjødsel dette her, så om jeg kjører og at det bruker mens vi snur, det gjør ingenting. Altså det er jo sikkert ikke akkurat så positivt for han vi jobber for da, at vi driver og sløser bort til kunstgjødselen hans, men ja, det er jo få ganger vi kan gjøre det, så lett med oss bare få lov til å gjøre det.
Jeg så på det med at når vi tar oppdrag, så slik som ødeleggelse til det vi kjører i, det er slottet, altså crop destruction. Det er jo egentlig ganske kjekt da. For nå er det jo da med ødelegging ingenting, og han ser lell, altså hvis du ikke ser litt fram, jeg vet ikke om dette, du ser dette på skjermen dikkas, men han ser faktisk veldig godt hvordan han vører en. Der liksom grafikken helt ikke har koblet med, kan du si da. Jeg ser at hvor jeg kjører det bort, og jeg ser hvor jeg kjører det ned av den. Så det er jo veldig lettvint hvis en skal kjøre litt i cabview da, faktisk. Og egentlig legge merke til hvor den skal ligge den, for at han skal kunne legge lettvint innpå en annen. Så der ja. Da, der fikk vi 1097, time bonus 0. Ja, det er jo ikke rart. Men da ble dette bra. Jeg lurer på, jeg skal ta oss og se om jeg finner noen flere enkle oppdrag som jeg kan ta og gjøre. Og så skal vi da ta litt rann for oss selv på slutten til episoden. Som vi avrunder med i dag, kan du si da. Så da skal jeg se hva jeg finner etter oppdrag, og så se oss med om et sekund. Her fant jeg et til. Det er gjøsling det med da, men oppsettet så litt interessant ut. Og så er det 10 minutter og 22 sekunder på å gjennomføre det. Så jeg tror det er at vi aksepterer det der. Kan vi se. Da. Her, vet du. Skal vi se litt hvordan denne doningen egentlig ser ut. Ja, jeg har ikke kjørt så mye til disse der traktoratene som har crawler track. Jeg har ikke brukt det så mye inn i episodeuten mine, så da var jo det bare en positiv ting å kunne få inn her det nå. Skal vi se, sånn. Skal vi bare få zoomet oss litt bakover, og så skal vi få startet i gang. Ja, jeg vet at det er utenfor. Der, skal vi se. På med kunstgjøselsprederen, og så er det bare å kjøre på. Her er det litt vanskelig faktisk å se hvor den har vært enn og ikke, så her må den bare prøve å bruke sunn fornuft på å finne ut hvor den er enn da. Det kan jo faktisk hende når jeg kjører bakåt over nå neste gang at jeg ser sporene mine gjennom at. Men slik som for eksempel å bruke cabview her. Det kan vi bare blåse i, det der var jo bare sur. Har ikke sjans i havet en gang til å kunne se hvor den var enn. Så hvis jeg, ja, jeg skal kunne klare slik cirka akkurat, tror jeg, og så se litt an hvordan jeg skal legge meg. For hvis man hadde klart å utnytte maksimal bredde til den der sprederen der nå, på kast omtrent, så da har vi stor mulighet for å kunne få den tidsbonusen. Det hadde jo vært kjekt å fått. For jeg vet ikke om det er mange som har drevet med dette her, men det er jo veldig kjekt å kunne ta på seg slik dere og hjelpe folk i starten hvis du skal starte opp og har minimalt med penger da. På grunn til at da får du penger for jobben du gjør, og så får du opparbeidet det et rykte. For du får jo slik tommelopp-greier, og hvis den tommeloppen er bra og slik, så har du opparbeidet det et godt rykte. Og med det så blir høyere verdt summa for hver gang du tar på deg et oppdrag da, til bedre rykter du får. Så det er en fordel å gjøre innsatsen bra, og så prøve å få den tidsbonusen, for får du den tidsbonusen, så da får du enda bedre rykte og enda bedre betalt og så videre og videre. Så et lite tips hvis de kan interessere og kanskje vil begynne med litt slik arbeid, struarbeid selv. Jeg har tenkt på det at vi skal ha laget en serie en eller annen gang. Jeg er usikker på når, men det får vi ta når det kommer. At vi starter opp med det vi har, og så må vi bare jobbes ut ifra det. Og da er det jo veldig kurant og greit dette der med at vi faktisk kan ta på oss arbeid. Og at vi kan da tjene oss opp, og kjøpe det vi trenger til utstyr da, til det vi har tjent av penger og slik her, med hjelping. Så det er jo faktisk veldig ålreit tillaget, og det er jo veldig oppegående oppsett som ble lagt inn da, ifra Giants side. Så jeg støtter dette der 110%. Jeg har sett veldig mange YouTuberer som lager serier basert på dette her.
Altså, det baserer seg på det de skal hjelpe naboen, helt på Fallout, er det vel det heter. Så går de ut ifra det, og de spiller serien med at de kun hjelper. Og da tjener de peng, så bruker de pengene på å kjøpe seg litt mer utstyr, for du kan, altså det skal kunne gå an, effekter bare ikke til i sted, jeg skjønner egentlig ikke hva jeg roter med der, men du skal kunne velge inn ditt eget utstyr. Og da, når du har tjent nok, ikke sant, og har kjøpt det utstyret du vil ha selv, så neste gang du skal gjøre et oppdrag, så kan du faktisk da gjøre det og bestemme det selv, da kan du si. Men det synes jeg er rart her nå. Det er en ting jeg legger merke til. Ja, nå ser jeg det. Det var bare så vidt det var borte der. Jeg så ikke hvor jeg hadde vært enn sist. Det hadde ikke endret tekstur akkurat der jeg kjørte nå siste turen. Men jeg så det klart og tydelig nå hvor jeg hadde vært enn. Det var bare at jeg måtte se det ovan til og ned. I fugleperspektiv, sånn. 5 minutter, alt. Ja, ikke 5 minutter. Man kan si egentlig 6 minutter. Det er mer 6 minutter enn det er 5 minutter der da. Og jeg lurer på, jeg skulle egentlig ha klart dette på et halvt minutt. Jeg nå rister han hvis jeg skulle fått den tidsbonusen. For jeg tror du må klare det på halve tida som er oppnemt at det skal gå da. Jeg tror det var noe slekk nok opp. Jeg hukser ikke, men jeg mener at det var slekk. Det er så lenge siden jeg drev med dette. Altså, jeg drev med dette selv jeg med i starten. Bare for å lære meg og sette meg litt inn i ting og slik, så var det jo kjempegenialt. Megaflott, slik læregreier. Men, ja. Det ble fort til dette at du vil jo gjøre ting for deg selv, du vil jo ikke gjøre ting for andre. Så det ble det kort karriere som arbeidsmann for andre her inne på FS17 da. Men som sagt, veldig bra tillaget og flott innspill i spillet. Skal vi se, nå er vi snart ferdige. Da er det litt slik der han regner ikke helt ut denne gangen her da. Jeg tror faktisk det at når vi kjører ned at nå, så har han regnet seg som ferdig, ser det ut for. Ja. For det er den grønne sirkelen de kan se. Den skal være heil. Når den er heil, da er spillet fornøyd med innsatsen du har gjort. Men jeg ser det nå at vi kommer til å røkke den der bort hit nå, og så kommer vi til å røkke bort det. Da blir vi nesten 100% ferdige da. Før han sier fra at ok, dette er greit liksom. Kommer så da. Ja, nå er jo den grønne rundingen full da, så da skulle de jo egentlig være der, ja. Godt jobba. Der fikk vi 1427 kroner. Timebonus fikk vi 0. Og det er sikkert på det som jeg sa i sted, at det er dette med at du skal undergjøre det på halve tida for at du får bonusen. Jeg tror det i hvert fall. Jeg skal ikke si noe helt sikkert. Men da har vi gjort en innsats der. Skal vi se. Det ser ut som at vi har tid til å tape oss en oppgave til, før vi skal avrunde for i dag. Så da skal jeg ta oss og se litt. Kanskje jeg kan finne noe som er litt mer interessant å se på en bære gjøsling, og så skal jeg ta det derifra. Så da ser vi om et sekund. Nå er det hvis det ikke er noe annet da jeg trenger hjelp til, og dette er jo på grunn til season-moden, så jeg skjønner jo det. Så det forbi er en liten tema gjøsling, bare for å ha tatt et sist oppdrag for i dag. Fordi at da, dette her vil klaffe ganske bra med tida som er haratt og slike ting, og så kan vi avrunde borte på gården og litt slik der etterpå. Det blir jo veldig kort det vi skal gjøre borte på gården. Så da bare aksepterer vi den der, og nå får vi jo rette tanken. Han kom egentlig med den dumme i sted, men den må gjøre at han må gå utatt, og så må gå innatt, så det endret. Så det var veldig lett slik sett da, bare en faktisk skjønte akkurat det da. Men dette var litt større enn jeg hadde egentlig sett for meg, for det var jo 4305 hektar, så det er ganske mye, altså. Hvorfor i alle land og rike sier denne der dusten der at jeg skal ha lødd da, når jeg har traktor utenfor en hydraulikk? Nei, det er ikke så farlig. Vi bare let lødd og vare med, så det går bra. Sånn, så skal vi bare snu og kjøre bort, og så skal vi få komme i gang med en gang. Dermed står det utstyr som faktisk tilhører oss. Vi har jo hatt mye plasser som ikke har vært brukt da.
På grunn til at de har jo faktisk ganske stor plass å forholde oss til uansett her på Grand Plain. Men det er mye slik ubrukt land. Det må jeg innrømme at det ble kanskje litt mer enn jeg hadde regnet med. Men det, man får ikke gjort noe med det. Men det med er jo et veldig positivt ting med dette mappet her, at du starter jo faktisk med veldig mye. Du har en flott oppstart, og det skal være et veldig enkelt map å forholde seg til, og slik på grunn til at du har som sagt veldig mye, og du har veldig god oppstart. Det var veldig mye jordo her med, som tilhørte det med i gang, så det med er jo veldig positivt. Jeg driver jo nesten og bommer, som jeg får legge oss litt ned. Susehugget til tider, vet du. Skal vi se. Jeg får prøve å ta svingen her da, uta. Og ta med oss på det med biler og alt mulig rart som står der. Jeg tror dette faktisk laser ganske greit inn, at det ser slik ut, ja. Dette her var jo egentlig et veldig fint jorde, da. Flatt. Og ålreit, det eneste var denne versle startbiten vi driver på her nå, den kunne jeg kanskje ha vært frukt av. Den her liksom firkanten ned som har taket nå første delen. Det er vel det eneste som jeg ser på som litt dumt, men ellers så var jordet knall. Så det, han skulle egentlig tatt seg mer tid under oppstart til også på første episode, og gått over jordet for jordet, og så kjøpte jeg jordhuten som faktisk ser ut til å kunne være interessant og fornuftig å ha med inn i serien, da. Nå skal vi gjøsle disse folka der. Hadde dette vært ekte om jeg hadde gjort dette, så den personen som hadde fått dette på seg, det hadde gjort relativt vondt, altså. For dette, det kommer ikke i liten fart. Å få da skrelt dette pang, pang, pang rett i trynet, det er nok alt annet enn behagelig. Så hvis vi kjører sånn sirkus her nå, så tror du da at de retter oss innatt. Når vi kommer over der nå, så overlapper det. Ja, men det er bra. Da fikk vi redda oss i natt. Men vi må fortsatt følge sporet med å lage alt. Veldig dumt gjort om jeg vet at jeg klarte å kjøre så veldig sik-sak her med. Det er så kjekt når man klarer å legge ganske rette spor. For når du har lagt da et rett spor, så er det egentlig bare å sikte seg i natt. Og som man har gjort det, så er det bare å slippe ratt og alt, og bare sette på cruisekontroll. Og bare egentlig tvinne tommeltotta, nyte og se at det går bra, og at den snart er ferdig. Så jeg skulle ha vært flinka på dette. Jeg vet jo, jeg har sagt dette flere ganger med den GPS-modden, som jeg aldri får sparka i gang. Men her uansett, når du gjør arbeid for folk, så GPS-modden er vel noe du ikke får brukt, tror jeg. Du er avhengig til å kun bruke det som er i gamet. Så da er det jo ikke bare å sette på GPS-en og lete traktoren kjøre, du må faktisk kjøre selv. Vi må se her da. Se dette litt ovan til i starten. Så vi tar det sånn cirka der. Ja. Dette har vært bra. Så får vi fortsette med zigzag-kjøring i Mifrois da. Se der du. Står det en god gammel slager til en bil. Lada. Oi! Her driver jeg, vet du, med alt mulig rart som ikke skal drive og se meg rundt, og gjør til det at jeg klarte å svinge. Jeg håper da at jeg ikke gjorde en veldig stor feil, så vi må drive og jakte opp at den blemma der etterpå. Men ser du jo snart på den der kaka oppe i hjørnet der, da, om å begynne å nærme seg full. For det er som jeg sa i sted, at du, altså du skal jo gjøre så mye som mulig, men den blir veldig fort ferdig, den rundingen der, den sirkelen. Og da plutselig så bare ping, og så er du ferdig med oppdraget. Så, dette her klarer vi ikke, vet du. Det er så surt. Hvorfor skal jeg ikke klare det innenfor den tidsbegrensningen? For nå er det 7 minutter og 37 sekunder. Det var 12 minutter og et eller annet. Så jeg tror det er litt over 5 minutter. En litt under 6 minutter, mente jeg. Hadde vi klart det, så tror jeg faktisk jeg hadde fått tidsbonusen. Men jeg har, som sagt, jeg har ikke sjans til å klare dette der nå. Jeg har kjørt for mye Dildal-kjøring, så jeg klarer ikke å bøte sammen den sirkelen på den mesle tida vi har hatt nå. Det ser jeg klart og tydelig nå når jeg er på tur nedover over, på det med sirkel og tida, at dette vil gå for fort. Det var dumt. Jeg
tenkte som så, at alle gode ting er til, tenkte jeg, som jeg prøver å reite, og så ser vi om vi klarer den tidsgreia da. Men det ser ut som det gikk føyken. Og så, det er greit da. Vi hadde jo ikke klart med noen andre oppgaver uansett, hvis vi hadde fått noen andre oppgaver. Først skulle vi for eksempel kjørt inn dette her da, høsta inn med skurtresker. Så hadde det jo ganges lang tid at vi hadde jo måtte begynt å klippe episoder igjennom for at vi skulle få inn alt, og ja, det hadde ikke gått uansett. Nå, ja, der klarte vi fint å overlappe oss inn natt, så da ble ikke det noe problem lell, denne der dumme glippen jeg klarte å gjøre med den svingen, fordi at jeg ble fascinert over å finne den ladaen der. Det er ikke så mye som skal til for å fascinere en. Når en gammel Lada klarer å fikse det slik at han omtrent ødelegger oppdraget for seg selv, så sier det seg selv at da er det neimen ikke mye som skal til. Men så da. Ja, ja. Her nå er det at så lite, så nå kan vi egentlig bare hoppe inn i cabhus og take med det herifra. Det er veldig støyfint og fint inni den traktoren her, altså. Dette er jo base game traktor, dette er jo ikke noe mod. Så egentlig så skulle hun brukt denne her litt mer. Og det at du har crawler track på den er jo genialt det med da. Jeg testet ut på en søndagsmod. Det der og der. Med for eksempel belte og snø. Og da fant jeg ut at belte på snø har faktisk ganske mye å si. Very nice, ja. Time bonus 0. Æsj. Da klarte jeg det akkurat ikke igjen. Det der og der, jeg tror jeg byer en forferdelig oppgave. Skal prøve å få til det der. Alle landene som er her da. Og det var den der. Jeg sto og så midt inni, så ble det til det at han tittet ut. Merkelig greie. Skal vi se. Ja, nå er det ikke så veldig mye tid at å egentlig starte noen oppgaver på, så vi kan ta en liten tur ned på gården. Så skal vi se om det er litt småtteri vi kan fikse opp der. Bare for å gjøre alt klart frem til om fredagen, og at vi skal, som sagt, pakke og reise derifra. Så da skal jeg komme meg ned dit, og så se oss med om et sekund. Det var ikke så veldig mye små, korte oppgaver som egentlig ligger før å kunne ta seg til der. Men jeg tenkte på det at vi har jo, i løpet av dagen i dag, så er det jo 3 episoder. Det er først her nå på Grand Plain. Så senere i dag, klokka 15.30, så er det Big Bud. Klokka 8 i kveld, så er det jo da julekalenderen. Så om det blir litt kortere episode fra Grand Plain i dag, så har ikke det så mye å si, egentlig. Nå har vi jo vært veldig ensformige fra morgenen til. Vi har jo gjort egentlig bare kun en arbeidsoppgave, og det har jo vært da å reise rundt og rett og slett gjøsle for folk. Så det er jo liksom ikke det... Det har ikke vært så veldig variabelt, så... Jeg klarer heller ikke å få laget så mye variable oppgaver på det versle som jeg har hatt noe uansett. Så da tror jeg vi bare gjør det enkelt og greit i at vi avslutter her nå for i dag. Bilen setter vi klar. Den skal vi bruke litt om fredagen. Dette er jo bilen våres. Vi skal ta med oss den når vi reiser og flytt. Og da resten som er her nå, det blir jo da selvsagt stående, for det blir selten med gården. Samre gjelder med rumballer, dyr, ja... you name it, for å si det slik. Det blir stående da. Hadde dette vært vanlig, normal avslutning, slik som jeg drev med før, så hadde det jo allerede vært et par episoder der vi hadde drevet og gønnet gjennom for å få selt mest mulig. Men det er da noe som vi ikke gjør lenger. Vi selv går med utstyr. Slipp vi driver med det. Dyra våre har det fortsatt bra. De tror jeg har storkosa seg her på Grand Plain. Det har vært veldig ordentlig, veldig lett plass å drive dyr på, så jeg tar stortrivs her. Det har vært kjempemorosant å spille inn den serien her med dikkene. Så, men da er det altså fredagen, klokka 07.30 kommer siste dag her på Grand Plain. Så da tror jeg bare sier det slik at frem til neste gang, så sier jeg takk for i dag, og så sjåas med da. Ha det bra!